Ja, god morgen, god morgen. Og vi skulle godt og greit håret mitt før vi tar dette opptaket. Ja, god morgen igjen. Det så vel litt bedre ut nå, da. Ikke leve. Det ser ikke ut bra nå. I går og de siste dagene har vi hatt sol og nydelig. Sånn temperaturer har gått over 20 grader. Til og med nesten 20 grader målt i skyggen. Så her har vi gått lett kledd, og det har vært fine forhold. Men nå er det tåke ute. Om det blir liggende hele dagen, det... Jeg får håpe at den ikke gjør det. Vet, jeg kommer fra Vestlandets hovedstad, fra Stavanger. Og der har vi hatt mer enn nok av dårlig vær i løpet av mitt liv. Jeg fatter ikke folk som klarer å bo i Bergen, for der er det faktisk enda verre. Ikke for at du klarer å bo i Norge, for det er ganske ille. Det er ikke ytringsfrihet der. Og det stadfestet jo retten i går. På mandag så får vi ikke noe TV-underholdning, holdt du på å si. Det blir ikke noen sending fra rettssaken med Jensen. Staten vil ikke, de tør ikke. Det er jo de som har all makt til å sensurere, så det er nå sensurerer de. Nå skal ikke vi få vite sannheten. Nå skal de bare dømme han, uten at vi får vite hvorfor. Jeg er helt sikker på at han Jensen er uskyldig. Helt sikker på at han er uskyldig. Hvorfor skulle de ellers ta føre saken bak lukkede dører? De tør rett og slett ikke. De er så feige at de tør ikke. Men sannheten vil jo komme frem, for vi håper. Sånn, det er ikke sikker. Altså, pressen får ikke lov å være til stede engang. Det er ikke bare at det er referatforbud, men pressen får ikke være til stede. Så det blir bare ord mot ord etter rettssaken. Ingen kan bevise hva som skjedde der. Det er ikke sånn som i Amerika sitter og ser på denne her Making a Murderer. Og der er det gjort opptak av absolutt alt. Så i ettertid så kan Netflix, når de lagde denne dokumentarserien, bare sitte og klippe i alle de opptakene som er gjort av alle forhør. Alt i rettssaken, alt mye mimring hos advokater som gjør opptak som kanskje den gang skal komme på TV. Kanskje det var på den andre kort-TV-kanalen, det kan jo godt være det. I hvert fall det er så mye dokumentasjon at når Netflix har satt sammen dette her, så... Ja, dere ser hvor råttent rettssystemet er i Amerika, men tror dere at det er bedre i Norge? Det er ganske råttent i Norge også, skal jeg fortelle deg. Altså, ta så hør den podcasten til VG, så heter... Hva kan den hette? Du finner den uansett. Den heter... Jeg kommer ikke på det. Det er VG sin krimpodcast. Veldig bra greier om den Tengs-saken. Og den viser jo så tydelig hvor drålig norsk politi funker, altså. Hva slags amatører på etterforskning de er. Det viser de en ting også, ellers jeg synes det var litt sjokkerende. Jeg trodde Arvid Sjedin var en god advokat, jeg. Jeg gjør ikke det lenger. Ikke helt har sett den serien. Har du falt mye der, Arvid? Jeg synes du gjorde en dritt jobb. Det innrømmer du jo også i den serien da, at det var en dritt jobb du gjorde. Men det jeg er enige med deg og klumset i, det er at det er den arbeidet til politiet, altså det er så talentløst. Det er så talentløst, og resultatet er jo at det går en morder fri et eller annet sted. Kanskje han er fra Karmøy, og kanskje han ikke er fra Norge i det hele tatt.
kanskje til og med en hun. Kjørte i hvert fall en bil som forsvant i en felefart. Det har politiet fått med seg, men de har ikke etterforsket det. Jeg satt og så Making a Murder til langt på natt i går. Jeg har en og to og en halv episode igjen. Sluttet i går akkurat når han fikk dommen sin, stakker. Sånn livstidsdom for et mord som alle vet at han ikke har gjort. Altså, det var jo direkte planting og bevis det der. Jeg vet ikke om norske myndigheter går så langt at de planter bevis, men når det skjer i USA, hvorfor skal det ikke skje i Norge? Altså, vi er så forskjellige. Vi er jo litt forskjellige. Vi har ikke Trump som president. Det er for øvrig i seg selv ganske skremmende. Men vi har hatt Kjell Magne Bondevik, altså en prest som statsminister, så det er ganske utrolige ting i Norge også, altså. Vi har hatt en prest som statsminister. Aldri glem det. Altså, sharia-lover nesten, vil jeg sagt. Ja, ikke sharia-lover da, det heter ikke det når det er Bibelen som styrer. Moselover heter det, og ikke Moseloven minst like jævlig. Den er så mye, mye jævligere enn det meste du kan tenke deg. Altså, den får rett og slett muhammedanismen til å se. For så vidt, ikke så galen ut. Men det er han, det er han. Jeg tror vi skal høre litt mer om det. Jeg vet ikke om vi skal ta en imam nå, eller om vi skal ta en studentleder. Jeg vet ikke. Mens vi tenker på det, så kan vi jo høre litt mer av Tobban. Ja, så jeg har barbert meg i dag, så. Det er en ledning Tobban, det. Torbjørn Grønning, Europa. Thank you.
aus jener Europa. Du lernte mir den Falschgesang in dem Europa. Ta bort den Klammer hunden. Du lockar med fällesskap. Svaret mitt är ett hållirap. Vad jag vill. Hvis dere har hørt på Tobben der, så har jeg funnet frem neste klipp, jeg. Kan si, blir det ikke imamen i dag, så blir det jo det i morgen. Og det er det det blir. For nå blir det en norsk studentleder. Og husk på at dette er folk som tror virkelig fast på denne her falske profeten, som de kaller for... Jehova, nei, det var ikke den. Hva de kaller han for? Muhammed? Musammed? Ja, noe sånt. Dere vet hvem jeg mener. Den falske profeten som islamisterne tror på. Her er en studentleder. Jeg synes det er skremmende. Altså, dette i Norge. Han lærer dette til nordmenn. Du er leder for studentorganisasjonen IslamNet, som postulerer å være Norges hurtigst voksende studentorganisasjon eller noe sånt nå. Hver eneste gang du slipper til media, og spesielt her i Dagsnytt 18 kan man si, så får vi, ja, så hagler kritikken når vi blir beskyldt for å være mikrofonstativ og for å slippe ukritisk til en røst som står for ekstrem islam. Og nå skal vi undersøke hvor ekstrem du er. Under IslamNets såkalte fredskonferanse i oktober i 2013 så sto du foran en forsamling med over 1000 personer, og vi så bare menn, men kvinnene satt angivelig bak i salen. Denne videoen ligger åpent ute på YouTube, så alle kan se. Du begynner talen din med å kritisere media for alltid å fremme de samme beskyldningene mot dere i IslamNet. This speaker supports death penalty for homosexuals. This speaker supports death penalty for this crime or this crime or that. He is homophobic. They subjugate women, etc., etc., etc. It's the same old stuff coming all the time. Denne taleren støtter dødsstraff for homofile, denne taleren støtter dødsstraff for den eller denne forbrytelsen, eller han er homofobisk, at han underordner kvinner, etc., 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 sier du. Det er den samme gamle leksa hele tiden. Og deretter hevder du at dette ikke er ekstreme radikale synspunkter, men generelle oppfatninger som faktisk alle muslimer har. Alle muslimer tror på disse tingene, sier du. Deretter spør du forsamlingen, hvor mange av dere er normale muslimer? Dere er ikke ekstremister, ikke radikale, bare normale sunni-muslimer. Vær så snill å rekke opp hendene deres, vi skal høre det. These are general views that every muslim actually has. Every muslim believes in these things. Just because they're not telling you about it, or just because they're not out there in the media, doesn't mean they don't believe in them. So I will ask you, everyone in the room, how many of you are normal Muslims? You're not extremist, you're not radical, this is normal Sunni Muslims. Please raise your hands. Everybody, mashallah. Ja, nesten alle rekker opp hånda. Fader Qureshi, her presterer du faktisk å få hele salen over 1000 mennesker med på å rekke opp hånda og altså støtte at helt norske, vanlige sunnimuslimer, som du sier det, støtter dødsstraff for homofile og for andre forbrytelser. Hva slags demagog er du egentlig? De kan si er at disse straffene her ikke kanskje er
passende i det norske samfunnet, men å si at de totalt feil når det på en måte forankret i Koranen og i profetens lære blir veldig vanskelig. Fordi som muslim, det du gjør du underkaster deg Gud, og det du overbevist om at Guds lære, det vil du automatisk da ikke kunne gå imot. Så egentlig sier du det samme i dag som du sa den gangen? Det ikke det jeg sier, at jeg sier det samme som jeg sa den gangen. Jeg prøver å forklare hvordan det jeg sa skal forstås. Greit, vi fortsetter. Du fortsetter talen, vi skal høre det. How many of you agree that men and women should sit separate? Please raise your hands. Everyone agree. Everyone agree. Brothers and sisters. Ja, her får du altså hele salen med deg på at det riktig at menn og kvinner skal sitte adskilt, og så spør du hvor mange av dere enige i at straffene beskrevet i Koranen og Sunna enten død, enten steining for utroskap, uansett hva det hvis det fra Allah og hans budbringer, så det den best mulige straffen noensinne for menneskeheten, og det dette vi bør innføre i verden. Hvem enig i det, spør du forsamlingen? Whether it is death, whether it is stoning for adultery, whatever it is, if it is from Allah and his messenger, that is the best punishment ever possible for humankind. And that is what we should apply in the world. Who agrees with that? Allahu Akbar. Are you all radical extremists? Spør du retorisk. Nær sagt alle rekker opp hånda. Du altså for steining for utroskap? Ja, svaret hans ja, han mener det. Men jeg var nødt for å klippe det der, for dette NRK-trollet, de hadde jo teknisk feil, sånn som de så ofte har når de sender programmer på alltid nyheter, og det er jo der jeg gjør opptagen, og så hører jeg det jo ettertid, så kan jeg liksom ikke plutselig finne ut at jeg skal ha en annen kilde. Nei, NRK-trollet, de begynte også å sende BBC oppå denne her resten av denne sendingen, så jeg måtte jo bare klippe den der da. Men han sier ja. Og det blir jo bekreftet av han imamen dere skal høre i morgen. Jeg synes det løyer det der med overtro, altså. Hva som gjør at folk får så lyst til å tro? Tro på seg selv, det er jo bra. Da kan du få til noe. Altså, jeg har mistet troen på meg selv. Men det er ikke min feil. Hvem sin feil det? Helt riktigt. Og hva det, Gustav? Vetenskapsfolket. Ja, det noe skikkelig farenskap. Altså, i Norge er det ikke ytringsfrihet. Du får ikke lov å drive egen TV-stasjon i Norge. Vi jobber ikke det. Men så overtro. Det like sykt å tro på Nostradamus som det å tro på Jesus, bare, ja, altså, jeg synes det. Det like sykt å tro på Nostradamus som på Jesus, som på Arbeiderpartiet, som på healing, som på UFO'er, som på, hold på å si faen hva som helst. Altså, tro på deg selv. Hvis du klarer å beholde troen, hvis ikke noen politikere tar fra deg og troen. Jeg har ingen tro på en politiker. Altså, alle sammen har bevist sine udugeligheter. Det er et par unntak. Det er Piratpartiet, og det er Pensionistpartiet. Jeg håper de to til sammen vinner neste valg. Så får vi i hvert fall et anderledes Norge. Men her litt altså om moderne overtro. Her i NRK P2 skal det nå handle om Nostradamus og moderne overtro. Allerede dagen etter terroraksjonene i USA, den 12. september år 2001, romsterte det meldinger på internett om at spåmannen Nostradamus hadde forutsagt alt sammen. Som dokumentasjon fulgte med vers som omhandlet hvordan terrorens konge ville styrte tvillingtårnene i Guds by. Ryktene om Nostradamus som tidenes spåmann nådde nye høyder. Bøkene om ham satte salgsrekorder.
Michel de Notre-Dame ble født på dagens dato den 14. desember i 1503 i Saint-Rémy de Provence, i en jødisk familie, i en jødefientlig tid. Bestefaren hadde tatt navnet Notre-Dame, vår frue, for at de skulle gå for å være gode katolikker. Michel studerte til lege. I utdannelse inngikk også astrologi, som man i samtiden mente var av medisinsk nytte. Senere latiniserte Michel sitt navn Notre-Dame til Nostradamus, som skikken var. Han kurerte og helbredet, og utviklet i tillegg evner til å tolke stjernene, noe som skaffet ham et visst rykte, og det var slett ikke ufarlig. Spåmenn kunne ha religiøse anfektelser som ikke passet inn med det etablerte. I 1555 ga han ut boken Hundreder, grupper av vers på fire linjer. Det er den som regnes som hans profetier. Han var nå far til seks, og skrivingen ga ham ekstrainntekter. Etter 3 år kom en ny utgave av boken med flere vers. Denne siste ble virkelig lagt merke til, for kong Henrik den 2. Døde året etter, av en skade han pådro seg i en ridderturnering, og det kunne tolkes som om et av Nostradamus' vers, som beskrev en ung løve, vis øyne ville briste i et bur av gull, handlet om dette. Da som nå likte man å lete etter merkverdige sammentreff, og hoppet lett over at forfatteren i forordet spår kongen et langt liv. Diktet og dødsulykken var nok til at anekdotene begynte å florere om at Nostradamus virkelig kunne spå. Nostradamus dør 62 år gammel. Sønnen skriver en biografi om ham. En elev tolker hans utsagn på andre områder enn de var tenkt. Hans vers er spesielt egnet til den slags. Og så begynner en opphausing av en middelmådighet verden knapt har sett maken til. Hvordan kan man få spådommer til å slå til? Alle kan spå om været med følgende forutsetninger. Om våren blir det varmere, om høsten kaldere, og det er rundt 60% sjanse for at slik det er i dag, vil det også være i morgen. Om man kombinerer disse variablene, og noen flere selvfølgeligheter, og snakker litt fort, vil hvem som helst kunne konkurrere med værdamene på TV 2. Man kan altså spå ut fra en slags statistisk fornuft, komme med mange spådommer i tro på at noen vil slå til, uttrykke seg tilstrekkelig utydelig, og overlate så mye som mulig til velvillige tolkere. Dette siste er ikke minst viktig. Nostradamus' få tydelige spådommer gikk det dårlig med. Han spådde at dronning Katarinas sønn Carl ville leve til han ble 90. Han døde 24 år gammel. Da en biskop spurte Nostradamus hva han skulle gjøre for å finne noen kirketyver, svarte spåmannen at de ville bli fakket, og om de ikke ville bli fakket, ville de nok lide i det stille, og dessuten var han ikke 100% sikker på noe som helst. Men hva med kongens død, som han skulle ha forutsagt? Det ble i gjenfortellingen av denne hendelsen diktet opp forskjellige elementer som skulle få ting til å stemme med diktet. For eksempel at kongens hjelm var av gull, hvilket den visstnok ikke var. Uten sammenligning for øvrig står det i Bibelen at jødenes nye konge skal komme fra Davids by Betlehem, og det blir derfor laget en helt ny beretning bare for å få dette til å passe. Ettertiden har tatt opp tolkningstradisjonen og funnet at mesteren har spådd Napoleon, Hitler, drapet på Kennedy-brødrene og altså angrepet på World Trade Center. Man har satt sammen navn som er brukt og fått det til nesten å høres ut som Napoleon. Det hevdes at han refererer til Hitler, mens han faktisk skriver om Hister, et navn på den nedre delen av Donau. Men hva så med World Trade Center? Her er det ingen navnemisforståelser. Verset som sto å lese overalt på nettet den 12. september 01 lyder slik, direkte oversatt: Det vil bli stor torden i Guds by. To brødre revet fra hverandre av kaos.
mens festningen overlever, vil lederen falle. Den tredje store krigen vil begynne, mens den store byen brenner. Nostradamus, 1654. Man bør steile ved årstallet. I 1654 var Nostradamus død for lengst. Verset er skrevet i 1997 av student Neil Marshall ved Brock University i Canada, som et eksempel på hvor lett det er å lage en spådom som høres riktig ut ved hjelp av symbolbruk. I nyere versjoner sto det tvillingbrødre. Andre vers består av bevisst forfalskede sammensetninger av forskjellige deler av Nostradamus' vers. Nostradamus selv er det absolutt ingenting imponerende med. Ikke med spådomskunsten, og ikke med versene heller. At han skulle ha sagt noe som helst antydende om Napoleon, Hitler eller 11. september 01, er ikke diskutabelt tullprat. Det er blank løgn. Hvorfor? Kynisk svindel for å få solgt bøker. Men ikke bare. Jeg tror også det er dypere grunner, og på denne Nostradamus-bursdag kan det være interessant å forsøke å nærme seg dem. Det er ikke sånn at alt blir mer og mer klart, og vi stadig mindre overtroiske. I Egypt for 3500 år siden var troen på hekser forbudt, mens den for bare 350 år siden førte til massedrap på et formidabelt antall kvinner og noen menn i det moderne Europa. Det er to slags overtro. Den ene kan defineres som den troen de andre har, og ikke jeg. Den andre måten å se overtro på er mer vennligsinnet. Du er overtroisk fordi du er naiv. En dag kommer du på mitt nivå. Overtro er en tro i strid med den herskende oppfatning, eller en overdreven og altfor stor tillit og tro på for eksempel forskningens muligheter. Men selv vil en jo aldri innse at en har for stor tro på noe som helst, for da vil en ikke ha hatt det. Overtro er altså fortsatt det de andre tror på. I dag tror vi på det å tenke selvstendig og kritisk, på å lykkes i livet, og samtidig ta hensyn, på skapende evner, og at det kanskje finnes en høyere makt, men ikke slik kirken sier, stole på seg selv, kunnskap og fremgang med en viss skepsis, tradisjon og fornyelse, og selvutvikling uten å glemme solidariteten og det skjønne i kunsten. Det finnes knapt noe mer utspekulert, forsiktig, fornuftig og kjedelig balansert enn et slikt verdensbilde. Ubevisst ønsker vi å bryte ut av det, men det er aldri tid til åndelige anstrengelser, fordi vi har så mye annet å gjøre. Derfor ønsker vi oss i stedet noen store, automatiske, magiske sammenhenger. Lengter etter overtroens barnslige, magiske verden. Lengter etter Nostradamus. Ja, det rart hva folk kan få seg å tro på. Snåsamannen jo veldig populær å tro på. Verker jo så godt menneske, Snåsamannen. Og så placeboeffekten, den jo voldsom den da. For det bare placeboeffekt. Og så hvis du tror at Gud eller Jesus noen gang har hjulpet deg med smerter i armen eller noe sånt, så det placeboeffekt. Men det får vi snakke om en annen dag. Nå får vi ta denne standardavslutningen vår. Ha en riktig, riktig god fredag. Nå begynner det å stige her oppe. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle steder. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da.
Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi Når det så fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle seneste er at det har mange flyktveier og like høyt og flykt. Det jeg tenkte vi skal kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert at vi skal redusere. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøftang. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagens nyheter. 100 beltevognen. Er vi? Ja. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sett programmer fra evangeliesenteret TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød, det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan du tro. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med hele bandet, med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Tusen takk for vært og opp fra Narvel, og ønsker de velkommen tilbake med senere anledning. Hjertelig velkommen tilbake med. Det er en belastning. At min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Så vi
kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten. Vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og det kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere, at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo Flamme under Kvidd. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er jo suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Så igjen skal det bare slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervositet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men tar gjerne sjansen.
you don't have any art, you're pretty much lost.